Det spørs jo om det skal bli en ny nestensesong i Bodø. Skulle de tape her i dag, så spøker det vel for opprykket, selv om det er mange runder igjen. Ikke like mye bære eller briste for HamKam. Vi tok en prat med de to trenerne for et par minutter siden. Arne Erlandsen, går dere for ett eller tre i dag? Nei, vi går alltid for å vinne fotballkamper. Det er noe av hensikten med dette her. Så vi håper at vi skal vinne og håper at vi skal prestere bra. Og da har vi stor sjanse til å vinne også. Hva blir nøkkelen i dag? Nei, det er som når du spiller mot 4-3-lag, som da er veldig opptatt av overgangsspill. De har to hurtige kanter som er viktige å demme opp for. Og egentlig viktig å få avslutning på vår egen angrep og unngå balltap i sentralsonen. Ubeseiret på bortebane i år, hvor deilig er det for psyken? Nå har vi ikke tapt så veldig mye hjemme heller, så det er ikke så stor forskjell. Men det er klart, vi har ett tap i år, og det er mot Bodø/Glimt, så vi er veldig revansjesugne. Erik Hoftun, hvor vanskelig skal dere gjøre dette her for dere selv? Det var et merkelig spørsmål, men vi vet jo at det er viktig med poeng i dag, alle disse tre. HamKam har fått en liten luke på oss på toppen av tabellen, og skal vi henge med helt der oppe, så bør vi i hvert fall ikke tape i dag. Så det er jo et ganske greit utgangspunkt. Til Bodø, til Aspmyra, til toppoppgjør i Adeccoligaen mellom Bodø/Glimt og HamKam. Dette her er en kamp som vi har forventninger til, Bjørn. En kamp vi har store forventninger til. Det er to lag som holder tippeliga-standard. Bodø/Glimt med Londak i mål. De har Jakobsen, Bjørdal, Hoftun og Miller. Tre på midten, Runa Berg, Råstad og Vegard Sandnes. Tre på topp, Hamoud, Martins og Trond Olsen. Et 4-4-2, muligens litt forsiktig HamKam mot Bodø/Glimt, som alltid ønsker å være et attraktivt lag. Da skal det hvert sekund være klart for avspark. Bodø/Glimt mot venstre i denne første omgangen. Begynner med en lang ball mot Trond Olsen, som er relativt lys i håret, til Bodø/Glimt. En flikk fra Trond Olsen. Det hadde i hvert fall vært fint hvis det hadde lyktes for Lynvingen. Hoftun bryter foran, som vi har sett ham gjøre i mange, mange år. Og så er det Miller som forsøker å finne Trond Olsen. Flagget har vært oppe. Offside vinket på Bodø/Glimt-spilleren. 11 mot 11, hvor du får trent inn samhandling og de bitene der. Ja, så kommer den igjennom til Trond Olsen. Martins prøver å få med seg ballen. Frispark for Bodø/Glimt i en brukbar posisjon. Ser du det, Bjørn? Ja, den virker grei nok på meg, den situasjonen der. Og vi har sett Trond Olsen skutt fra det her distansen tidligere. Ja, i hvert fall solid tilfart, Trond Olsen. Tre HamKam-spillere i muren. Skyter Trond Olsen. Får en sjanse nummer to også. Sliter de litt med å få klarert HamKam. Olsen er både høyt og lavt. Før Passoia pumper den ut. Ja, ingenting å si på selvsliten, Trond Olsen. Det er veldig lang avstand å gå på direkte skudd, men som sagt så har han lykkes tidligere, og det vet han. Derfor så prøver han igjen, selv om jeg personlig kanskje ville løfte den inn i feltet og satse på en duell der inne. Bakens over ende får ingenting. I stedet blir det en mulighet for HamKam til å flytte opp spillere. Nesten gjennom til Kinas. Det er Johan Lædre Bjørdal som får ballen unna i første omgang. Altså, ja. Her er Abiodun. Der er han lei å hanskes med i de situasjonene. Martins nå for Bodø/Glimt. Dette kan bli en bra mulighet. Ser etter Hamoud, ser etter Trond Olsen. Truls Jevne Hagen leser den. Bra forsvarsspiller Hagen der som kommer inn og har fin avstand til Passoia der og snapper det gjennom spillet. Råstad tar frisparket tidlig ut på Hamoud. Se om du kan komme deg forbi Vegard Bjerke.
Han spiller Runa Berg i støtte, gjør også det. Martins er der inne, får en skikkelig trykk der av Pasoja. Runa Berg igjen, gjennom til Hamoud, som nok en gang er i offside. Vært litt for hissig på grøten, Monir Hamoud i første i forrige serierunde. Hvilket veldig solid i den siste tiden HamKam, og har jo også en større stall å ta enn det Bodø/Glimt for eksempel har. Bokken til Bjerke. Får han seg en skikkelig luftetur, Johan Lædre Bjørdal. Så vi får kampens første gule til Roman Kinast. Ja, det ønsker vel Morten Høgberg å slå ned på det med en gang og velge å gi et gult kort. Ikke den styggeste forskjellelsen jeg har sett, men det er greit å markere at det aksepteres ikke. Stemmer papirene, så betyr dette at Kinas må stå over neste kamp, som for Kammas del er hjemme mot Tromsdal. Til det å stenge igjen for de gjennomspillene som kommer, så det er fort gjort at man suller seg inn i en sånn der de spiller litt sånn powerplay fra høyre til venstre. Og da ligger de så etablert HamKam at det er vanskelig å trenge igjennom. Så varierer spillet mer der. Og Bjodum får en skubb av Trond Olsen. Spill videre, sier dommeren. Hamoud, kommer du der forbi Bjerke? Går begge spillerne over ende? Ingenting. Hamoud med ballen fortsatt. Dokken for HamKam. Ja, bra forsvarsspill av Bjerke der. Det er en mot en, og det er Hamoud som har løst messelig der. Så er det kanskje et tegn, Bjørn, på at Thomas Øverby ikke har markert seg så mye innledningsvis. Han sto ikke på startoppstillingen til HamKam. Hoftun har rutinert falt av i tide. Og så roter Miller det til. Mister til Roman Kinas, da Bjodun er der inne, det er også Riese. Ser at Dokken peker og ville ha ball. Ja, Øverby og til innkast for Bodø/Glimt. Ja, går det litt for sakte med Kinas der. Har en bra mulighet der når Miller roter det til og bør sette fart ned mot dørlinja og få lagt inn, men bruker for lang tid og blir løpt opp. Fra Råstad, og så skal det kriges der inn i boksen, og som et tigersprang så er Rønningen der. Det er kampens største mulighet. Det er kampens største mulighet, og det er perfekt slått i frispark fra Olav Råstad, så du ser perfekt høyde som akkurat går over luggen på Haraldsen Nedevei som står på første der, og ja, det er millimeter for at det står 1-0 til Bodø/Glimt her. Skal ikke tilskrive Rønningen noen redning, men han var i hvert fall etter ballen. Ja, og for å være helt perfekt, så hvis Steinborg blir slått litt lenger inn, så går han rett inn uten at noen er borte, ja. Det er en ny god mulighet for Bodø/Glimt. Hoftun, og så styres den inn av Sandnes, er det det? Han er ikke noen notorisk goalgetter, Vegard Sandnes. Her sender han Bodø til himmels. Ja, det ser vi i corner som i utgangspunktet er dårlig slått, men så går det igjen, og så ramler det ned på foten til Sandnes, som bare har å breise i det de må. Så nesten litt overrasket ut Vegard Sandnes når han plutselig fikk han der, men er sikker på labben og plasserer han forbi Ivar Rønningen. Klarer å stokke beina. Halvspill første omgang. Bodø/Glimt i ledelsen på Aspmyra. Så bra blir Kent Bergersen da. Ja, og da er kampbildet sånn at da er HamKam nødt til å offre seg litt mer i det offensive spillet og flytte opp litt mer folk, for skal de ha poeng, så er de nødt til å score. Sånn sett var det kanskje bra for kampen, for oss som nøytrale, Bjørn. Ja, vi vil helt sikkert se et HamKam-lag som er litt mer offensiv, og det vil si at vi får en mer åpen kamp og en mer underholdende kamp. Okay. Ja, og til store avstander er at de er litt passive i første omgang HamKam.
Kommer Hamoud mot Vegard Bjerke i en ny duell. Hamoud får slått en til Trond Olsen. Kommer Runar Berg også. Trond Olsen vender seg og får av gårde et skudd. Så er det en overgangsmulighet for HamKam. Går det ikke fort nok, og det blir ikke presis nok fra Øverby. Det har vært gjennomgangsmelodien for HamKam. De har vært for upresise i passingsspillet sitt, og det blir litt for tilfeldig den lange som blir slått opp på Kinas del av Bjørdu. Hamoud nok en gang, via Haraldsen og til nytt hjørnespark. Vi husker hva som skjedde sist Glimt hadde corner. Hvor langt har det vært mer fart og mer plan over det offensive spillet til Bodø-Glimt? Selv om det ikke har vært så mange sjanser, så er det ikke så mye å si på at Bodø-Glimt leder 1-0. Se hvordan corneren blir fra Råstad denne gangen. Bedre enn i stad for så vidt. Men får ikke ballen forbi første motspiller. Her HamKam sliter, ligger under. Mikkelsen. Riese som prøver seg. Så Trond Olsen, kommer du der forbi Truls Jevnehagen. Ha med Thiago Martins, som også stormer på vei inn i 16 meter. Blir det litt svak ball fra Olsen, men Martins plukker den opp igjen. Prøver å gå rundt. Tøft duell her også mellom Abiodun og Bjørdal. Det blir frispark til HamKam-spissen. Ja, to gode prestasjoner. Først Trond Olsen med en nydelig vending her som parkerer Truls Hagen litt. Og så legger han over til Theo Martins. Men nok en gang bra forsvarsspill av Vegard Bjerke som er flink å stå på fotene og er kvikk i beina nå. Har stoppet det som er til nå. Kinas skal være litt forsiktig. Har allerede fått gult Kinas. Her hakker han Berg på hern, og det er jo unødvendig av Roman Kinas. Sandnes. Målskåreren tar med seg Roy Miller. Og sender ballen til Martins. Det er en bra mulighet nok en gang, og Bodø-Glimt finner åpninger i HamKam-forsvaret. Ja, de har en helt annen timing å flyte over det offensive, og et følsomt innlegg av Mille der som trekker Thiago Martin, som demper nydelig, men Haraldsen får igjen til hjørnespark. Du ser at løpene og timingen stemmer mye bedre for Bodø-Glimt enn det gjør for HamKam. Takker de masse spillere rundt Ivar Rønningen. Gjør det vanskelig for HamKam-keeperen. Og hjørnesparket kommer fra Olav Råstad. Og det er Roy Miller! 2-0 til Bodø-Glimt. To mål etter hjørnespark. Ja, Miller var med å bygge opp det her angrepet. Han skrøt akkurat av pasningen. Og her får han muligheten på første etter corner. Her ser vi han står inne, og så røkker han seg fri. Ja, det er jo nydelig plassert i hjørnet der. Strålende heading av Roy Miller. Fint hjørnespark fra Olav Råstad. Bodø-Glimt leder 2-0 i toppkampen mot HamKam. Ja, det er Jon Anders Riise som ikke klarer å henge med. Han får akkurat en halvmeter fra opppasset der og møter det legget perfekt og styrer den i gål. Mye grunn til å juble på Glimt-benken så langt i denne første omgangen. Berg banker den opp. Hørt av Miller og Trond Olsen, som bare skubbes ned av Passoja, med dommeren 40 centimeter unna. Så får Passoja det gule. Livredd for at Trond Olsen skulle komme forbi der, Passoja. Ja, han vet at han kommer til å bli frasprunget hvis han ikke gjør noe her. Og gikk bare inn og obstruerte han der. Bodø-Glimt med to mål etter dødball.
minner om det når Råstad nå skal slå etter frisparket. Mot Thiago Martin, som får til en heading, og god avslutning, god mulighet igjen for Bodø Glimt. Ja, nok et bra frispark slått av Ola Råstad, og Thiago Martin stiger høyest der, men må rygge litt og få ikke ordentlig kraft på headinga. Det brer det seg en frustrasjon hos spillerne som vi så her. Bodø Glimt med full kontroll i denne første omgangen. Dette er vel det siste sparket på ballen før vi går til pause. Vi skal ta en titt på skåringene. Ringberg. Og noe måtte han jo gjøre. Noe måtte han gjøre, og for det var en slett forestilling HamKam hadde i første omgang her, og nå har han gjort grep. Får vi Espen Olsen inn på topp for Kina, så får vi Ringberg inn på midten sentralt sammen med Jan Mikalsen. Så får vi se om vi får en friskere utgave av HamKam nå i andre omgangen. Kan i hvert fall ikke bli mye dårligere. Abiodun. En god omgang av Bodø-Glimt, og får vi se om HamKam... Ja, HamKam fortsetter i hvert fall, Bjørn. Trond Olsen, kjempe mulighet igjen. Åpner frist i andre omgangen også. Ja, det er Trond Olsen som kommer på skuddhold der, men sånn tåskudd og skyter øynene over. Så får vi se om HamKam... Haraldsen, som ser etter en mulighet til å slå langt. Espen Olsen. Det er jo en luring inn i boksen. Ringberg prøver seg med en frekk, smart avslutning, men godt til side. Da ser vi oppspillet der som Espen Olsen snapper opp. Det er en litt sånn ekkel boll for Bjørdal der, som stusser i bakken først, og Espen Olsen snapper den opp, men ser vi at avslutningen går utenfor. Det er vel Bjørdal som ligger nede, kapteinen, U21, landslagsspilleren til Bodø Glimt. Ja, utifra de bildene her så ser det ut som om han har fått en trøkk i halvebeinet, som de som har fått en trøkk der vet at det er smertefullt. Men det skal være mulighet å spille videre. Det har jo spilt veldig bra denne sesongen, ledere Bjørdal, og tiltrukket seg interesse fra større klubber. Er i hvert fall på beina igjen. Ja, skulle ønske at HamKam fikk litt større variasjon i angrepsspillet sitt, der de varierer med det lange og spiller seg opp via midtbanen, og dermed ikke blir så forutsigbar. Nå kan liksom Bodø-Glimt bare falle av og samle opp de lange bollene som kommer, og så langt race om opprykk. Abiodun på farten mot en friskmeldt Ledre Bjørdal. Så blir det frispark for Glimt. Abiodun ligger nede. Flere mann som ligner det her. Ser vi Abiodun som prøver å gå kjøkkenveien. Så kolliderer han med Runa Berg. Ut til Trond Olsen. Thiago Martins prøver å komme seg i posisjon. Se Trond Olsen setter på turboen og bare feier forbi Jevne Hagen. Roy Miller. Ja, den er strålende, men det er også vinket for offside. Det er også vinket for offside på Hamoud, som burde ha satt den mellom stengene. Ja, det tror jeg Hamoud er litt glad for at det blir avrykket. Det er Miller nok en gang som slår en perfekte, og det er jo nesten ferdig skåret, men den sklir av hodet og trykker ikke ordentlig til der, men... I og med at det er avvinket offside, som er irritert. Har jo glimtvis vist sin fine balanse, fine ferdigheter med ball Abiodun. Men likevel en frustrerende dag på jobben. Og her er det ikke offside på Trond Olsen. Og tre glimtspillere på vei inn i 16 meter. Olsen legger ut, der er Hamoud! Det er en plassskåring!
Glimt til himmels 3-0 Monir Hamon. Ja, det som tatt ut av læreboka. Det glimrende gjennomspill til Trond Olsen, som setter fart på kula ned til dørlinja, legger 45 ut, og der har Mohamed timet løpet perfekt. Jeg ser vi Trond Olsen som får kontroll over ballen, titter opp, legger 45 tilbake til Mohamed, så kommer glimrende inn og stanger den i mål, og 3-0 til Bodø Glimt. Her hadde Glimt tre spillere kjapt inn i boksen når de fikk den overgangsmuligheten. Ja, det er perfekt scoring. Det er mye bra prestasjoner. Gjennomspillet til Trond Olsen. Overblikket til Trond Olsen og legger der, og timingen i løpet til Hamon som kommer og gjør veien for HamKam veldig, veldig langt for å ta med seg poeng fra Fransmyra. Abiodun. Kommer du deg fri, Abiodun? Har på seg flere spillere. Legger tilbake Olsen! Og så pynter HamKam på dette her. Espen Olsen, innbytteren. Og ja, her skjedde det veldig mye, Bjørn. Her skjedde fort. Det er første oppspill til Abiodun, som er sterk i kroppen, og legger igjen. Får lagt tilbake til Trond Olsen, som med høyrefoten plasserer han forbi Lundak i Glimt-mål. Det var en viktig scoring for HamKam. De slo tilbake med en gang. Nå viker plass for Olof Vidén Watson. Vi har sett ham vassere før Thiago Martins, men som du sier, han har en litt kranglete kropp og litt begrenset hvor... Hvor mye han får trent, Thiago Martins? Ja, helt klart spilt bedre kamper, og du så pro i dag at de klarer å finne Abiodun. Og han prøver å finne Espen Olsen, men lykkes ikke. Vi ser at Abiodun er i stand til å utrette det helt store alene. Så åpner seg for en Glimt-kontering igjen. Den blir vel litt vanskelig den for Trond Olsen. Ulf Evnehagen. Råstad stresser og presser Mikkelsen, som er irritert på medspillerne sine fordi han ikke finner noen passningsalternativer. Det er klokt gjort av Bodø Glimt, og i dette tilfellet Ola Råstad, at de våger å stå opp med folk og stresse dem litt, og gjør at han kommer og begynner på nytt igjen. Se Trond Olsen, som har større fart enn Evnehagen. Lite om å gjøre nok en gang for Bodø Glimt. Fin ball til Sandnes, som er rettvendt i mellomrommet nå. Hektes Monir Hamon opp, men får ballen, rekker denne likevel. Og så får du bare sette den over! Monir Hamon! Jeg tror du har avgjort dette her. Jeg tror du har punktert kampen. Fordel Bodø Glimt med din andre scoring. Ja, kommer på først i en løpsduell der med Vegard Bjerke. Og så får vi se her hva som skjer der. At Bjerke plutselig stopper opp eller ramler. Men kommer i hvert fall alene med rønningen, så kommer ut og skal bryte. Men chipper den elegant over. Her ser vi her at han bare kipper den over rønningen og punkterer kampen der med sin andre scoring for dagen. Bra gjort av Sandnes i forkant der. Det var en litt merkelig situasjon der, for det var en løpsduell mellom Vegard Bjerke og Hamod i første omgang. Og så ser det ut som Bjerke hektes opp, eller i hvert fall så ramler han der. Det har vært artig å få sett den i reprisen. Det var noen forskjellelse der som ikke skulle ha vært, men i hvert fall så... Thiago Martins. Her er Hamod, en av dagens menn i Bodø. Frispark for Runa Berg. Ja, vi snakket om det i forkant at... ja, skal vi se her på... Ser vi løpsduellen her med Bjerke og Hamod her som kommer, og så er det... Ja, det er faktisk ingenting. Det er Bjerke som hekter opp, og skulle låne han frispark, så er det kanskje Hamod, men Hamod holdt seg på beina og tipper den elegant over rønningen. Bra dømt og flott scoring. Det kan bli mer med kvarter igjen. På Aspmyra. Trond Olsen har ladet kanonen. Ja,
Bra forsøk av Trond Olsen, er mulig der litt lenger utenfor enn det det ser ut som fra vår vinkel, men han er ikke skuddredd. Nei, han får bra trøkk, men den går noen meter utenfor. Men vi snakket om det før kampen, at i starten av sesongen så var det rundt. Bytte til Stian Teting, som står klar og skal komme inn. Olsen stikker i bakrommet, får en mulighet her. Ut kommer keeper Abiodun! Og så sniker den seg utenfor. Gedigen sjanse for HamKam og Abiodun. Det er Ringberg som finner Espen Olsen der, som så stopper han i første omgang Lundak, og så er det Abiodun som følger på, men treffer ikke ordentlig på den, og Bånd sklir like utenfor. Stående applaus for to målskårer Monir Hammoud når han forlater kunstgressmatta på Aspmyra, inn med Stian Teting, som pådro seg en skade i kampen mot Mandalskameraten. Råstad med passningen til Jakobsen. Luna Berg overtar Vidén Watson den, og se på Olof Vidén Watson! Det er en fantastisk måte å markere seg for sitt nye publikum på i en festaften i Bodø. Anledning på Aspmyra. Runa Berg først som leter etter skuddmulighet. Watson tar over på venstrefoten og plasserer han nydelig i krysset. Det er en herlig scoring. Titter opp og ser at det lengste hjørnet står bare og venter på en ball der, og der setter han. Perfekt utført helt opp i hjørnet. Og 5-1 til Bodø/Glimt, som knuser topplaget HamKam i denne, for Glimt i hvert fall, veldig viktige kampen. Kommer. Fordel, sier dommer. Nok en gang en god avgjørelse. Vidén Watson prøver seg igjen. Olof Vidén Watson! Skal dette aldri ta slutt? To kjappe fra den innleide svensken. Ja, og viser frem venstrefoten sin nok en gang. Og det hele starter med at det er Jan Mikkelsen som enkelt misser ballen. Og de bare stormer opp og får Watson foran på venstrefoten. Og klinker han ned i hjørnet der. Og ja, om Rønningen er helt sjanseløs, det vet jeg ikke. Den burde han kanskje tatt, for den gikk under han. Men en bra trøkk i venstrelabben til Watson der. Men det hele startet med at det var Jan Mikkelsen som bare misset han. Noe umotivert på midten der. Og da tok grep med Bodø/Glimt sjansen. Trond Olsen er ikke i offside. Kommer alene med Rønningen. Trond Olsen klarer å overliste HamKam keeperen. Gjør ikke det, Trond Olsen. Hadde nesten vært for mye av det gode. Ja, nok en gang gjennomløp der, og kommer alene med Rønningen. Prøver med ytterskia av venstrefoten der, men bra redning av Ivar Rønningen i det tilfellet. At vi skal tape kampen 6-1, det vil tippe jeg litt i overkant, og det er måten vi fremstår litt på som er svakestegn, og det. Her bør den reste av seg så fort som mulig og bare bli ferdig med, for å håpe på at et arbeidsuhell har vært igjen i dag. Men jeg har møtt et veldig godt Glimt-lag som fikk et tidlig mål som gjorde at HamKam måtte legge om taktikken helt med å flytte seg høyere opp i banen, og det ga rom for hurtige overganger til Bodø/Glimt, som de har utført med stor presisjon og dyktighet. Utgjørende spark, det er nesten så Råstad skrur den rett i mål. Rønningen var på vei ut og fikk en overraskende skru. Halvt minutt igjen. Pakker masse spillere rundt Rønningen, som har vanskelig arbeidsvilkår der inne. Så blåste frispark for HamKam. Uten sammenligning så ligner det litt på kollapsen Brann hadde i Ullevål mot Lyn, der ingenting fungerte, og alt fungerte for Lyn.
Alt har fungert for Bodø-Glimt i dag også. Knuser HamKam 6-1 i toppkampen i Adeccoligaen. Bodø-Glimt får alvor, får fullt med i kampen om opprykk til tippeligaen. Høydepunkter og intervjuer og analyser får du nå fra studio i Bergen rett om noen få minutter. Bjørn Johansen og Asbjørn Myhre takker for seg etter en festaften på Aspmyra.